Vi ble forsøkt avbrutt, men denne ulydige forsamlingen fortsatte å synge helt til slutt. Kjære Kari Veiteberg, du er biskop i Oslo. Du har vært gateprest og ulydig prest i mange, mange år. Og du har jobbet med kunst også i mange år. Og nå er ordet ditt, og vi er veldig glad for å ha deg her. Ja, hjertelig takk for at jeg fikk komme, og det er klart vi må ha med siste verset. Det er jo selve himmellengten. Jeg er jo blitt biskop i Oslo. Og jeg har ikke vært der så lenge, så jeg har det ganske travelt. Så når jeg så gjennom manus i dag, så stoppet jeg med menn, men det er jo fint. Så jeg har begynt å skrive ut et foredrag da, som jeg skal snakke om her, som jeg har kallet kunst og kyrke. Og rent innledningsvis, kunst. Og dette har vært viktig for meg, så det jeg kommer til å gjøre nå, det er å legge et slags fundament som jeg tenker vi må ha, og som jeg er helt sikker på at dere har hatt, og som jeg nettopp har hørt at forrige foredragsholder også har trekt opp. Så litt repetisjon blir det. Men jeg tenker det å, når vi snakker om kirke og kunst, så kan vi ikke gjøre det uten at vi på sett og vis har lagt en kontrakt om hva det er vi snakker om. Jeg synes det ofte går gale, fordi at vi har ulike tanker og ulike kontrakter om hva vi tenker vi snakker om når vi snakker om kirke og kunst. Så derfor var det viktig for meg at det blir innleggingen i dette foredraget. For min del, for kirke sin del, og ikke minst for kirkemøte sin del, det er kommet ut et sakspapir der, som heldigvis jeg ikke fikk printet ut i går, for det var så stort og tungt, for det var veldig, veldig langt. Så jeg har ikke lest det, men jeg håper å få inspirasjon her til å finne ut hvordan skal vi angripe et sånt dokument, for det handler også altså om kunst og kyrkja. Jeg har altså en innlegging som først handler om at vi situerer oss, finner en ståstad. Og så er det to prosjekter jeg har lyst til å nevne. Det ene er et som foregikk i Danmark for noen år siden, som heter Kan figentre. Var det bære oliven eller bære frukt? Det kommer jeg tilbake til. Men så synes det var et veldig spennende kunstprosjekt, som jeg tenker vi kan ta videre her i landet vårt, og som vi allerede har litt rundt om i kyrkjene. Og så vil jeg snakke om et prosjekt som jeg selv var aktiv i, som heter Høyblokka Postmortem. Så den boken har jeg med meg, og det er også en måte på hvordan kirke- og kunstfeltet kan samhandle. Og rent avslutningsvis, hvis det får tid, så kikker jeg igjennom prøveforelesningen min som jeg holdt i 2006, som handler om Guds grønne enger, kirke og teater. Og jeg mener at noe av den argumentasjonen og debatten som kom fram der, er dessverre i dag like aktuell. Og jeg kommer også til å si hvorfor jeg begynte å bry meg med Guds grønne enger. Er det noen av dere som har hørt da navnet og da teaterstykket? Ja, for det ga grunnlag til ganske viktige ting i landet vårt. Og så er det mange teaterfolk jeg har møtt som sier at jeg er ikke døpt, og det er på grunnlag av Guds grønne enger. Så der ligger det ganske mye interessant. Men kunst, hva er det vi snakker om? En sekk som er ganske vanlig, den rommer følgende. I hvert fall fem ting. Kunst er litteratur. Kunst er visuell kunst, som igjen blir delt i kunsthåndverk og billedkunst. Kunst er scenekunst. Kunst er musikk.
kunst er dans. Og så ville kanskje noen satt film, men dette er denne avgrensningen jeg har nå. Og så er det jo, hva er det ene, og hva er det andre? Men når vi snakker om kunst, så må man altså ha alt dette i bakhovet. Vi vet at noen er tidsbaserte og flyktige, andre er mer materielle, bestandige verk. Men hvis vi begynner med en bok da, og vi skal snakke om litteratur i kunstfeltet, hva snakker vi om da? Snakker vi om poesi? Snakker vi om romaner? Snakker vi om hvordan boken er utformet, om hva bildet er inne i denne boken? Er det en åpen bok? Er det en lukket bok? Og teater, ja, vi tenker på Brand, vi tenker på Kai Munk og Ore, Bibelen på scener, som har blitt vist både i Oslo og Trondheim og rundt forbi, eller Søndagsskole, det var jo det siste på Trondheim nå. Eller tenker vi kanskje på Lars Norén og hans familiespel, eller hva med Goksøy Martens 11 år, eller hva med Havboka, som har gått i Tromsø nå? Eller hva med Vår ære og vår makt med Tore Vangli, Cecilie Løveid i Bergen? Eller hva med Grusomhetens teater, som nettopp har hatt Lamination, hvor alle har håret kjemt fram og tar oss inn i skrikene i en time? Eller hva med Doku-teater, scene, sal og fjerde vegg? Musikk? Ja, Rimbareid, orgelsjødiktsamling, skriver om Bach-nåden. Åmund Våge skriver om orgelet. Men det er jo ikke hva bøker skriver om musikk er da. Nå er det selve musikken. Hva har vi i bakhoven når vi snakker musikk? Oslo Kirkemusikkfestival. Kanskje Slotten som Knut Hamre spiller. Han får telefoner innimellom. Han vet ikke hvem som på den andre enden. Du, jeg kjenner meg dårlig. Kan du ikke spille litt for meg? Så spiller han Slotten. Ja, du skal ha takk, sier den andre på andre enden. Er det det vi tenker på? Kanskje? Eller hva med Patti Smith, som synger om Herren, The Lord's Shepherd, er det ikke den hun synger da? Salme 23. Og veldig mye annet. Susanne Sundfør, Åge Aleksandersen. Hva tenker vi når vi snakker kunst? Og hva bilde har vi? Det må vi finne ut av, eller så blir det alt for stort for meg. Visuell kunst. Jo, Gullvåg og Nupen, de slipper inn, for de har med kyrkene våre. Og Svalastog. Lena Kronqvist, hva med hennes Madonna-bilder? Eller AK Dolven, som ikke vil si at hun heter Anne-Katrine, for da kjøper ikke folk bildene hennes, men AK Dolven, da går de. Eller hva med kunsthåndverk? Vi tenker på kalken og disken, men hva med all keramikken og alle smykkene? Hvor store skal de være? Alt dette, Hanna Rygg for eksempel. Og hva med dans? Vi tenker vel på trikotene i Missa Vigilate for 50 år siden i Torshov kyrkje. De var der inne med trikotene sine i 3 minutter, og det førte til 3 måneders debatt i vårt land etterpå. Homan Sharifi. Fram til nå teatersjef i Carte Blanche, Norges nasjonalkompani for samtidsdans. Han kom til Norge som enslig asylsøker fra Iran i 1988. Jeg var på While They Are Floating. Med utgangspunkt i flyktningers personlige fortellinger, så tar dansekompaniet for seg disse individuelle transithistoriene og menneskelige fornemmelsene som smak, sanselighet og savn. Og de spør, hva tar vi med oss når vi forlater en heim? Og hvordan tar vi vare på det vi har forlatt?
dansende kroppslige historier til flyktninger, med empati og fysisk veldig tunge, seige bevegelser, så prøver de å skape en møteplass hvor vi kan sameksistere. Så kunst og kyrkja, hva snakker vi om, og hva skal vi snakke om? At vi er sammen med Homan, Sharifi, Goksøyr og Martens, Gunnar Torvund, Borgny Farstad Svalastog, at vi sammen med dig kanskje vil øke kjærlighetskraften i verden. Jeg tenker det må være noe der, og da tror jeg at jeg er litt på linje med Hillestad også, selv om vi trenger ikke være på linje. Men det er noe her som er nesten for viktig når vi snakker om kirke og kunst, at vi kan gi slipp på det. Nære humaniteten skaper møteplasser. Jeg åpnet Meteor, en internasjonal teaterfest i Bergen i oktober i fjor. Og jeg ble bedt om å åpne fordi han som driver det kompaniet tenkte at det kanskje har kyrkja noe å si inn her. Og jeg brukte en erfaring fra ledsageroppholdet i Palestina. Der var jeg på mausoleet til han godeste Mahmoud Darwish. Den største palestinske poeten blir han regnet for. Og jeg kjøpte en bøtten av han, som jeg gikk rundt med. Og så ble teamet mitt kallet inn til en husøydelegging oppe på høgden bak olivenberget der, oljeberget. Og der satt en familie hvor en gravmaskin nettopp hadde vært og gravt sumt huset. Og så så han faren der. For selvsagt så ville de ikke at vi skulle gå derifra før vi hadde drukket te, etter vi hadde notert og tilkallet Røde Krossen og andre hjelpeorganisasjoner. Så han faren som nettopp hadde mistet heimen sin på bøtten min. Mahmoud Darwish. Og da ble han helt sånn blank i øynene. Det var veldig sterkt. Mahmoud Darwish har sagt: vi lir av en uhelbredelig sykdom, håp. Det var det som var godt å trekke fram også i Meteorfestivalen. Fordi det var veldig sterkt for mange av utøverne der. Mye av det som Erik også peker på. At høyre siden er på frammarsj i Europa, at det ser håpløst ut. Men noen av oss gir oss ikke, fordi vi lir av en uhelbredelig sykdom, håp. Og da kjente vi nok en samhørighet, vi som var på i Meteor. Og jeg kjenner at de kunstnerne som etterspør kyrkja i dag, at det kanskje dette vi nettopp skal nære sammen. Det er en lengt. Det er et trang for håp. Og jeg tenker at hvis jeg kan få lov til å få næring til det håpet, ved å være i dialog og arbeide sammen med kunstfeltet, så kan vi kanskje fortsette å håpe enda mer. Som Erik peker på, når vi i dag går inn i kunstfeltet, så kan vi enda ikke gjøre det uten å ha med historien vår i ryggen. Og den historien har vært preget av asymmetri. Den har vært preget av at det er kyrkja som sitter med makten. Og mange, i hvert fall eldre kunstnere, kjenner nok enda litt på det ennå.
Jeg tenker at dette kan vi legge mer og mer bak oss, forhåpentligvis. Og jeg tror vi går inn I en fremtid sammen, hvor vi jo nettopp sammenegnes I dette, at det mer enn pengemakten som skal råde. Og kanskje vi begge etter hvert ganske marginaliserte, og det spennende å tenke seg inn I den rollen. Og det tror jeg kanskje neste taler hun skal si noe om. Jeg tror vi kommer til å berøre hverandre her, og da jo I grunn helt greit, det ikke da? Jo. Jeg står her altså som biskop og fagteolog og teaterviter, menneske, aktivist med omsyn til klima, menneskeretter og rettferdig fred. Og jeg har en lengt, ikke minst en lengt etter det vakre, og etter helbredelse og håp. Så jeg håper at det dette liksom vi kan stå I, og hvis jeg som ei som har makt kan få dette inn litt I kyrkjemøtet også, og det vet jeg ikke, men med deres hjelp, nettopp akkurat dette her, så tror jeg vi skal få det til, skal ikke vi da? Jo, ok, da stopper jeg der. Det jeg ville bare peke på nå for min del, og kanskje litt for deres også, det nettopp hva det vi putter I sekken som vi kaller kunst, og hvordan knyter vi da kyrkjen inn I det. Og da handler det også faktisk om hva kunstsyn har med, eller kanskje enda viktigere, preger den ståstaden jeg har som teolog og menneske, kunstsynet mitt. Og det altså selvsagt. Og det preger alle meldinger om kunst, og det preger alle samtaler oppe ved historien om kyrkje og teater, kyrkje og billedkunst, kyrkje og dans. Jeg leser Gunnar Danbolds bok fra 2014, det hans siste bok, fra modernisme til det kontemporære. I denne boken gir han oversikt over trender og utviklingstrekk I den norske kunstverden I de siste 20 årene. Den nye kunsten etter 1990 blir ikke lenger kallet moderne eller postmoderne, men contemporary eller kontemporær. Og dette blitt et nytt internasjonalt uttrykk for tendenser I kunsten de siste 20 årene. Men hva det innebærer ikke entydig, og det det Danbolt vil utforske. Han distanserer seg og sier at det for tidlig å sette navn på den epoken vi I nå. Men han setter opp noen karakteristiske trekk. Og dette sier ikke jeg for å vise hvor flink jeg har vært å lese Danbolt, men dette faktisk veldig interessant, og det berører det jeg har sagt opp til nå. Ismene sin tid over. Kunsten blitt så mangefasitert at den ikke lar seg redusere til en framskridende historie. Mangfaldet rår, og hierarkiet mellom medium, sjangre og materiale oppløst. Motsetninger, paradoks og ambivalens ikke bare tolerert, men oppmuntret. Kunstverden utvidet geografisk, global. Å kuratere kan være en del av den kunstnerlige praksisen, sånn at det å drive et galleri kan også være et kunstprosjekt. Kunstobjektet ofte underordnet det å skape sosiale situasjoner med et deltakerorientert perspektiv. Et måltid, en fest. Kunstomgrepet blitt utvidet, og kunsten kan like gjerne være en handling eller en ytring som en gjenstand. Hva kunst gjør viktigere enn hva kunst Hvis vi lytter oss inn til disse utviklingstrekkene og inviterer inn I en samtale med en kunstner, så har vi nå ganske mye felles etter hvert. Veldig mye felles. Vi inviterte inn en som heter Tverrbakk
folk I Oslo som jobber med offentlige rom I Oslo. Og han sa at det interessant for han å samarbeide med kyrkjas folk. Om vi nettopp har dette etiske for øynene, dette at samtalen rundt kan være av det viktige, dette å skape et rom hvor det foregår noen møter som ikke foregår ellers. Da synes han det var interessant å snakke med oss. Ikke bare det å sette opp en skulptur, som vi da skal vurdere kvalitetsmessig, at den skal stå der. Så vi skjønte og har forstått at der det mange av våre samtidskunstnere som nå. Og jeg synes det interessant. For det som har skjedd altså en utviding av kunstprosjekt til å og romme sosiale praksiser. En snakker om relasjonell kunst, ikke om verk. Og en snakker altså ikke bare om hva kunst men hva kunst gjør. Jeg tenker vi skal ønske deg velkommen som kyrkja. Kunst skaper møtesplasser, fellesskap og gir direkte opplevelser. Vi møtes I et fellesrom, og det gjør vi I kyrkja også. På teater gjør vi det, på kunsthaller ute. Dette noe vi står sammen om, og verdien av disse møtene det vi skal snakke videre om, og trenger å snakke videre om I kunstfeltet. Akkurat som kyrkja det mange nå som styrt av en økonomisk gevinst- og inntjeningstankegang. Som Erik også peker på, kyrkja lir av statistikkene. Jeg tror nok det samme gjelder også store deler av kunstfeltet. Og her skal vi, tenker jeg at vi kan se potensial I å løfte I flokk. Skal vi ha som mål å fremje kjærleikens kraft, at noen må peke på håpet, så kan vi ikke alltid la pengesekken være der rådende, eller hvor mange som til hver tid på de ulike arrangement. Før jeg går videre, så det noe jeg trenger hjelp til, tenker jeg, når jeg skal snakke om kunst videre. Og det har ikke jeg snakket om nå. Og det handler om det vakre. Jeg trenger det vakre. Jeg trenger noe vakkert. Gjør dere? Ja. Og hvordan skal vi snakke om det vakre? Og dette at vi har lengt, altså at det vi inne på nå også skal være med. Og da tenker jeg ikke bare på kvalitet, men det å lage møtesplasser og lage rom hvor noe vakkert. Det har jeg lyst til å finne mer ut av. Og hvordan vi snakker videre om det. Jeg vet at mange putter ordet hellig inn I her og sier at det som liksom kan vise utover, det det som vi ofte kan bistå og oppleve og erfare I kyrkjerom. Ljose. Men det vakre, det vet jeg at Margunn Sandal har jobbet en del med, og sikkert en del av dere også. Men jeg har ikke skrevet så mange sider om det, jeg bare hiver det ut. Beauty. Så da tenkte jeg bare å nevne som noe som skjedde I Danmark, som faktisk også har skjedd I Pauluskyrkja, og det har skjedd litt rundt forbi. Og den boka fant jeg ikke, men boka heter, skal jeg finne det et litt øyeblikk for nå. Hoppa jeg litt grann. Nå kan dere bare gjøre litt sånn. Skal vi se, for der lå høyblokk, og den var det ikke. Det hette kan et fikentre bære frukt. Og det handler altså om en dansk prest. Jeg sender det ut på nettet etterpå, det finnes fantastiske bøker om dette. Jeg husker jeg kjøpte inn en bok til Liturgisk Senter om dette prosjektet. Kan et fikentre bære oliven? Det skjedde
i Danmark for noen år siden at 5 kirker på Østerbro deltok i et eksperiment. Hva skjer når det tradisjonelle kirkeroms utsmykning suppleres eller erstattes av moderne kunstinstallasjoner? Det var prosjektet. Og det vet jeg skjer, og det blir jobbet med her i Norge om, og, men jeg vil bare nevne det som en utrolig sånn løfterig måte å jobbe med kunst på. Nemlig at nå det ikke en permanent utsmykning, eller et permanent verk, men nå åpner vi kyrkja og tar en kunstner inn, og lar vedkommende få jobbe der over et visst tidsrom. Så i disse 5 kirkene i Østerbro, så var det 2/3 av dem, de fikk tatt vekk altertavlene. Så ble det videoprosesjoner inn på noen, eller så kom det inn en helt annen altertavle. Og det som prestene i hvert fall forteller etterpå, det var jo, jeg kunne jo ikke stå her og si det samme som jeg sa i fjor, når det liksom en helt annen greie bak meg. Ja. Så det som skjer når en inviterer inn sånn, det var kjempespennende. Jeg elsker ett bilde hvor det en som har lagt saueskinn. Vi kjenner jo alle at sauer finnes det mange av i Bibelen. Så hun hadde tatt masse farger saueskinn og lagt omkring i alle benker i rommet. Hva gjorde de med rommet? Men jeg synes det bare en måte å jobbe med kunst på, som kanskje gjerlig og spennende. Så jeg bare nevner det prosjektet, det et prosjekt som finnes og blitt utprøvd. Og i Paulus kirke husker jeg at Hilmar Iversen han ble tatt inn i en fastetid, hvor vi fant ut at fasten i Paulus kirke, det skal være at vi ikke ser altertavler, eller ser Torvaldsen-skikkelsen. Han skal vi rett og slett lukke igjen for. Kommer vi til å savne han? Men i staden da, så var det prosjisert noe på duken der fremme. Men dere med i tankegangen, det utrolig spennende måte å tenke og jobbe med kunst på, synes jeg. Det siste, eller nest siste jeg vil holde fram, det faktisk at når jeg kom til Trondheim som studierektor, så hadde jeg vært med i sånn dokuteater med Pia Maria Roll og Gokse Martens, og det kan vi snakke om en annen gang. Men så kom det en inn på kontoret mitt og sa, har du fått med deg at høyblokka skal rives? Høyblokka på St. Olavs hospital i Trondheim. Og da snakket vi sammen, og da kom det også opp en interessant, sånn, om jeg skal kalle det teologi eller etikk. Når vi døper, nei, når vi før, og når vi dør, det alltid i kirkerommene de store eksistensielle tingene skjer? Hva med alle roper? Hva med alle skriker? Hva med alle avskedene som blir gjort i sykehusrom? Jeg har født på St. Olavs hospital. Jeg holdt på å miste et barn i høyblokka. Vi knytter oss alle inn emosjonelt til dette prosjektet. Og det viser seg at dette hadde de fleste i Trondheim felles. Så første del av kunstprosjektet, sammen med folk på dramaturgi i Trondheim, sammen med lydfolk, musikere, selvsagt som skrev Henning Sommer og Altar sin tid til oss på trøndersk. Han hadde komponert egen melodi til den. Det var dansere fra Danzig. Vi var et stort tverrfaglig prosjekt, og vi gikk rundt og samlet minner. Jeg gikk ned på vår frue og spurte Siv om jeg kunne komme en gang når rusavhengig spiste suppa der. Og jeg fikk noen historier, for når jeg var hos mor mi, og hun ville at jeg skulle synge «Der roser aldri dør», så skrev vi ned de historiene. Og det var da lagt sånn, og det finnes enda på nettet ditt der, men når vi trykket da på bildet, så kom et minne ut. Så jeg er utrolig stolt av dette prosjektet. Jeg prøvde å formidle det til staben på Nidaros, men jeg tror ikke de skjønte det helt. Så derfor så tenker jeg at dette må jeg skrive mer om, fordi å få lov som teolog, og jeg som har erfaring i gravferder,
og tenke hele min liturgiske praksis og kyrkos praksis inn I dette her, det gav veldig stor mening. Så jeg fikk rollen som dramaturgisk konsulent. Det var veldig kjekt. Og så var jeg med da på selve performansen. For en ting var minneinnsamlingen, men vi hadde altså en farvel, en avskedsseremoni med høyblokka. Dette ligger også ute. Hvor vi hadde lagt det omtrent som at vi, når vi lager en avskedsrite, det var minne, og vi sång salmer, og vi fikk tatt avsked. Og for folk I Trondheim, og få lov til å bli med også, og bearbeide minnene sine, få ta en rituell avsked, og se, selvsagt på performance-dagen, så kom da den store katerpillen, og begynte å grafse, så det skjedde helt konkret. Jeg synes dette spennende. Vi har reist rundt, jeg la oss nettopp en anmeldelse av Exi Christoffersen, som en av de store teaterteoretikerne I Danmark. Han synes dette kjempespennende. Og jeg og han som hadde med, han som lagde disse fotoprosjesjonene her, det var også Bredina Vidar Vinger, det brakte jeg veldig mye inn. Så det en fugl her som du ser på forsiden. Vi drog til en internasjonal performancefestival I Leeds og fortalte om dette her. Så for meg så dette også blitt en spennende erfaring om hvordan vi kan være kyrkje inn I et kunstfelt, og hvor vi på en måte etterspørs. Så dette valgte jeg å trekke fram, og så ser jeg at tida renner. Så det andre var jo nettopp dette her interessante da med Guds grønne enger. Den utrolig kompleks, som alt det når vi snakker om kunst. Jeg tok altså teatervitenskap etter teologi, og når hun som underviste I teaterhistorie skjønte det, så kom hun bort til meg og sa, ja, jeg ikke døpt altså. Og det Guds grønne enger. Foreldrene mine jobbet på Nationalteatret, og alle meldte seg ut. Og jeg da hadde aldri hørt om Guds grønne enger. Men jeg tenkte, når jeg fikk selvvalgte oppgaver, når jeg tok og doktorerte I teologi, så valgte jeg Guds grønne enger. Så den artikken ligger I, og er også publisert I Kirke og Kultur. Men da fikk jeg I hvert fall inngang og satt på Dramaten I Stockholm og las alle anmeldelser av stykket der. Og det altså det første stykket I USAs historie der svarte har alle rollene. Og det gjenfortellinger, bibelfortellinger med spiritual som vi kjenner mange. Go Down Moses, fantastisk å lese. Men så kommer dette da til Norden og Skandinavia, og folk tar jo da skokrem I ansiktet når de skal spille det andre. Jeg synes det var litt sånn ubehagelig å lese. Og etter hvert så jeg så og las, så det veldig mye der som vi ikke ville gjort I dag. Men Gud røykte visst på scenen, og det sømmer seg jo ikke. Så det andre jo at Gud blir gestaltet som et svart menneske som røyker. Og det veldig, veldig mye der. Men det som interessant, og jeg vil avslutte med, det var jo at jeg så at de fleste som mente mye, hadde jo ikke sett det. Og sånn det med veldig masse kunst. De hadde ikke sett det. Og de fleste også ble preget av frykt, eller hva kunst, og hva teologi. Det var veldig mye der. Synes jeg I den debatten som faktisk har kommet fram når vi samtaler om kirke og kunst I dag. Hva I all verden dette her da? Det ikke et pissoir? Og så det noe med å finne, så det liksom akkurat den måten å snakke om. For hva var det som var på spil I det stykket der? Hva var det var handlet om? Så det han ene som var positiv her I Norge, det var forfatter og litteraturhistoriker Christian Elster.
Noen av dere så husker han? Ja, han så stykket på Lorentz Teatern i Göteborg. Han skriver om det i tre artikler. Teater i tre artikler. Nå snakker vi altså i årene 1929-1939, litt før min tid. Da var et, men Elstad skriver, det var et religiøst skuespill, skriver han. Sagn og eventyr og barnlige tanker og bilder, men fullt av en levende tro. Stykket ganske enkelt religiøs forkynnelse. Det oppstår ofte noe når en og utsetter seg for kunst, som en kanskje ikke visste på førehand. Og Elster sier det tydelig når han tilkjennegir at han hadde mange fordommer, men så skjedde altså dette. Når han satt der, så oppstod det noe. Jeg synes at det som kommer fram i samtalen om Guds grønne enger, altså bare ta etter historien, dette fikk jo Øverland så sint at han holdt kristendommen den 9. landeplage som foredrag på studentersamfunnet, og som igjen førte til at han ble anklaget for blasfemi, og som igjen førte til at sannsynligvis Kristelig Folkeparti ble opprettet. Så dette, dette er egentlig en utrolig interessant affære om kirke og teater, posisjoner, alvor og spøk, om å framstille Gud, teologisk kompetanse, om det å inngå kanskje en annen kontrakt når du går på teater enn når du gjør i kyrkje, og alt det liksom på spel her. Så det er veldig interessant, men jeg viser til den artikkel og kanskje til framtidige seminar, for det er i hvert fall litt av det jeg har syslet med, og det jeg tenkte jeg ville bidra inn med her i dag. Var det greit? Ja, då avslutar vi. Ja, Kari, det var greit. Tusen takk skal du ha. Og takk for at du kom inn. Takk for at jeg fikk komme.